Ja, dette Kruger fra Fredrik Vara Eberhardt, Gran Canaria Nordmester. Her ligger jeg siden der til en crashback-banen. 50 kilometer i timen. Kjørte rett inn i en BMW-banen. Det ikke så mye mer å si. Foreløpig alt bra. Det jævla mot i foten og for intravenøst, ikke for jeg spiser deg urene. Lateinisch gelernt, das ist heute nicht mehr. Lateinisch. you can sit down. This hi. Hier, ne? Ja. Das ist dann der Egel. Ich denke, ich schaue es hin. Na bitte.